Har du flere smålån og kreditkort? Da kan det være lønnsomt å vurdere refinansiering. Ved å refinansiere samler du alltid ett lån med bedre betingelser. Du får færre gebyr, lavere kostnader, ja, kanskje lavere puls. Kreditkort og smålån er nyttig for å få fleksibilitet i hverdagen, men det kan fort bli dyrt. Heldigvis er det enkelt å finne ut om refinansiering er lønnsomt for deg. Kun noen få klikk i nettbanken. Sånn, der var det gjort. Selv om du har kontroll på lånene dine, kan det være en god idé å samle dem. Vi hjelper deg med å finne ut hva som er mest fornuftig for deg og din økonomi. Og vi vil alltid prøve å finne den perfekte balansen mellom lav månedskostnad og rask nedbetalingstid. Du kan refinansiere alle usikre smålån, som kredittkort, forbrukslån og handlekontoer. Vi tar jobben med å samle smålånene dine. Alt du trenger å gjøre er å søke. Resten fikser vi. I nettbanken har du full oversikt og full kontroll over det nye lånet ditt. Ønsker du å nedbetale raskere, kan du betale inn ekstra avdrag, så mye du vil og så ofte du vil. Sjekk hvor mye du kan spare på refinansier. Kanskje er det mer enn du tror?